Så da starter vi se litt på oppgavene til uke 39, og det bare tre oppgaver fra boka. Så her bare skannet fra boka direkte. Så det første det oppgave 9.1, og alt her nå dreier seg om hypotesetesting. Og vi skal gå litt grann videre, kanskje med litt guiding her fra hva vi gjorde på onsdag. Så vi starter med 9.1. Her strømforbruk i en mindre by, står det. For en tilfeldig valgt innbygger så antar vi at det har forventning en ukjent forventning my og en kjent varians som 4 millioner står det her. Så hvis vi tar kvadratroten av det så skulle vi få 2000. Litt lettere å forholde seg til. Sigma lik 2000. Og man hadde da i en undersøkelse fra tidligere år funnet ut at gjennomsnittsforbruket i første kvartal var 8000 kilowattimer. Og basert på en ny undersøkelse så vil man se om det forbruket har gått ned eller fortsatt opp eller ja. Altså teste om det har gått ned, kanskje det har vært gjort noen kampanjer eller noe sånt for å spare strøm. Så man vil se på 100 utvalgte for å se om det kan ha blitt redusert. Så ja, det ikke helt klart her, men det fremgår kanskje av resten av kapitlet at vi, når det står sånn her, så jobber vi med en slags forutsetning at sigmaen bare kjent, og så tester vi en hypotese om my. Så det var det jeg snakket om på forelesningen, som egentlig en veldig lite realistisk situasjon, men det for å illustrere på en måte grunnlaget her, uten å få alt for mye tekniske ting. Så vi kommer straks til de to andre oppgavene her, vise hva som skjer når sigma ikke kjent. Så dette her antar vi at vi vet, og så tester vi. Ja, det vi skal teste eller undersøke eller prøve å demonstrere er at forbruket har gått ned, så det må bli vårt alternative hypotese. Det vil si at my er redusert, altså mindre enn 8000. Og null hypotesen. Ja, den sier at ingenting er endret. Vi fortsatt 8000. Så B, her går det litt sånn små trinn, heldigvis. Her sies det at vi skal bruke som testobservator. En veldig naturlig ting når sigmaen gitt. Vi bruker x-strek. Og så er det spørsmålet, hva forventet verdi til x-strek, til testobservatoren? Og hva standardavviket? Så dette vet vi på en måte, og hvis vi ikke husker det, så kan vi regne det ut på nytt med de reglene vi satt opp i første løsningstime her. Så hver av disse variablene har jo forventningsverdi my, så forventningsverdien på summen blir 100 my, og så deler vi på 100, så da blir det bare my. Og standardavviket til sigma, nei til x-strek, det blir det originale standardavviket i populasjon, altså sigma, delt på kvadratroten av utvalgstørrelsen. Så det blir
I dette tilfellet kan vi regne det ut direkte. My jo denne parametern som vi ute etter å estimere, men standardavviket x-strek, det blir nå 2000 delt på roten av 10, eller roten av 100, så det blir 200. Ok. Her spørres det etter, vi skal teste disse hypotesene ved å se på x-strek som testobservator. Og så spørsmålet, hvor blir forkastningsområdet? Jo, da må vi snakke om fordelingen til testobservatoren. Og vi vet at, ja, fra sentralgrenseteoremet, at et gjennomsnitt når du har så mye som 100 variabler tar gjennomsnitt av det, så blir det veldig nær normalfordelt. Så det blir normalfordelt, og hvis H0 er sånn, så skal my være 8000. Og sigma, altså, ja, sigma til x-strek lik 200, hvis H0 er sånn. Da kan vi tegne opp den fordelingen til x-strek hvis H0 er sånn. Den har senter her i 8000. Vi er interessert i å forsøke å finne bevis for at my er mindre enn 8000. Så husk på at my er forventet verdi til x-strek. Så hvis vi begynner å se x-strek langt nedi her, eller her, så begynner vi å tvile på nullhypotesen og tro på alternativhypotesen. Så en observasjon som ligger i den retningen der sånn, vi kan si sånn, en lav x-strek peker mot alternativhypotesen. Men så vil vi være litt mer presise, så vi vil bruke signifikansnivå 0,05. Og da kan vi bestemme en kritisk verdi som avgrenser forkastningsområdet. Så det er bare å identifisere hvilken vei er det x-strek skal gå for at vi forkaster H0. Og så sier vi må ha alfa-sannsynligheten der. Og så er det bare å bestemme den kritiske grensen der sånn. Og da vet vi fra hva vi gjorde i første time her, at siden vi har en under H0, en normalfordeling med snitt 8000, så må denne kritiske grensen der, den må bli 8000, og så må den bli minus sett alfa, fordi vi skal på nedsiden, ganger sigma til x-strek. Det er bare igjen en standardisering av en gitt normalfordeling. Og alfa 0,05, da blir sett alfa 1,64. Sigma strek er 200. Dette blir 8000 minus 1,645 ganger 200. Så det blir 7671. Og forkastningsområdet, det er da alle verdier fra denne og nedover. Så hvis vi observerer x-strek mindre lik 7671, så skal vi forkaste H0 til fordel for HA.
Så til slutt I punkt D her så det gitt en faktisk observasjon. Nemlig x-strek lik 7800. Og dette den enkle biten av en hypotesetest. Vi skal avgjøre testen på bakgrunn av observasjon. Jeg vil gjerne skrive x-obs her for å markere at dette et tall som vi har observert ut fra et spesifikt utvalg. Så det da bare å se om det tallet I forkastningsområdet. Det det klart ikke, for det ikke mindre enn 7671. Vår observasjon ligger et eller annet sted her. Så vi må beholde H0. Det med andre ord ingen ikke noe solid dokumentasjon på at forbruket gått ned basert på den undersøkelsen her. Eller sagt på en annen måte, dette ikke signifikant reduksjon I forbruket. Ja, da Ja, jeg vet faktisk ikke det. Det inntreffer uhyre sjelden, men man kan lage seg en eller annen konvensjon at man da fortsatt forkaster. Ja. Det spiller veldig liten rolle da. Det vil skje kanskje I en av en million. Det hender jo at man nær, og det en litt sånn ubehagelig situasjon. Man må helst være på godt innenfor forkastningsområdet, eller godt på andre siden. Ok, så dette her I tråd med hva vi holdt på med på tirsdag, eller var det onsdag? Og så skal vi se på oppgave 9.4. Her kommer det litt grann nytt. Men det også en litt sånn guidet oppgave, så den fungerer delvis som oppgave og delvis som litt ny teori. Jeg får litt vann på dette her, så. Ok, så da oppgave 9.4. Det en bedrift som har hatt et gjennomsnittlig sykefravær på 11 dager for sine ansatte. Og man sier at X antall dager med sykefravær for en arbeidstaker I løpet av et år. Man kan si at X tilnærmet normalfordelt. Og den har forventning my. Standardavvik sigma, men nå sigmaen ukjent. Så dette en litt mer realistisk situasjon. Og det tydelig at vi skal gjøre en test her I A. Det spørsmålet om nullhypotese og den alternative hypotesen. De har innført fleksitid som et tiltak for å få ned sykefraværet, så det man vil teste her sikkert da om det faktisk har skjedd. Så vi sier at my det nå forventet sykefravær med den nye fleksitidsordningen. Og da det som regel lettest å sette opp alternativhypotesen først. Det det du har lyst til å bevise med dataene dine. Så det må være at my faktisk nå mindre enn 11. Da skriver jeg HA på den. Og så får vi H0 kan være at det fortsatt 11. Jeg pleier å skrive sånn her, sette opp nullhypotesen vs. alternativhypotesen, så de på en måte konkurrerende hypoteser.
Og vi har lyst til å bevise den på en måte. Ja. Kunne vi ikke sagt at hoven skal være større enn lik 11? Det kunne du gjort. Det går like bra. Det en alternativ formulering. Det, saken bare at vi teknisk sett så jobber vi med den formuleringen når vi sier at ok, anta H0 sann, og så ser vi på fordelingen. Da det litt vanskelig å si hva fordelingen hvis dette sant, for da vet vi ikke mye på en måte. Men hvis vi sier dette, så setter vi bare inn 11 i uttrykkene, og så regner vi derfra. Så ja, hvis man jobber med den her, så går man på en måte til det tilfellet som nærmest alternativ hypotesen, og det blir 11, så man løser det på samme måten teknisk. Da. Men sånn logisk for meg, så det egentlig litt mer logisk å si at hvis vi ikke kan bevise dette, så tror vi på dette. Ja. Det egentlig ikke så logisk å tro at det akkurat 11 på en måte. Ja. Men det for å få noe som vi kan regne på. Sånn. Så poenget i hovedsak om vi klarer å bevise den eller ikke. Og ja. Ja, så her kommer det en litt ny ting. Skal vi se. Så at når sigma var kjent før, og så ville vi teste hypotese om my, så brukte vi bare x-strek som testobservator, og så vi på her er my, og så x-strek her. Og så kjenner vi sigmaen, så vi kjenner standard av ikke til x-strek, vi kan regne ut det, så da vet vi på en måte hvor langt dette er fra my på en måte. Når sigmaen er ukjent, så må vi til med altså det vi sånn til syvende og sist gjør her, da, det å standardisere, så vi får x-strek minus my delt på sigma over roten av n, og så vil vi si at ok, jeg regner som at det en standard normal variabel. Når den ikke kjent, så må vi erstatte sigma med utvalgsestimatet, så vi får x-strek minus my delt på s over roten av n. Og hvis dere husker fra vi holdt på med for eksempel med små utvalg, så jobbet vi med dette her sånn. Den får der, saken her, den får generelt en t-fordeling. Hvis det store utvalg, så i dette tilfellet 36, det sånn på grensen, vi kunne faktisk bruke en normal fordeling for den her. Men hovedforskjellen i alle fall at vi nå både observerer x-strek og s fra utvalget, og så kombinerer vi det til denne testobservatoren her. Så det ikke nok lenger bare å kikke på x-strek. Så det det samme som står her. Han skriver i boka s x-strek sånn. Det det samme som det estimerte standardavviket til x-strek, så altså den her. Og den kjenner vi jo igjen som en del av feilmarginene i konfidensintervall, for eksempel. Så det kommer av akkurat samme teorien. Så her spørsmål. Hva slags fordeling har T når H0 gjelder? Jo, hvis H0 sann, så det jo my 11, altså forventningen til x-strek 11, så da står det x-strek minus my delt på s over roten av n. Så dette blir da en t-fordeling. På antall frihetsgrader, degrees of freedom, det blir n minus 1, ikke sant? Så det blir 35. Så det er et helt generelt resultat. Og dette her kan vi bruke på akkurat samme måte som vi tidligere gjorde med x-strek.
Fordi så lenge det, vi har en kjent fordeling når H0 sånn, så kan vi også si hvor, hvor vi skal kutte av disse signifikanssannsynlighetene. Så det vi må gjøre er bare å finne ut først hvilken retning er det. Sånn en T-fordeling, du kan godt tenke bare som noe som veldig likt en standard normalfordeling. Den lever omkring 0. Den ser nesten akkurat ut som en normalfordeling. Og så må vi se hvilken retning på observasjonen her er det som vil peke mot HA. Og da er det ofte lettest å starte å se på x-strek. HA sier at my er mindre enn 11. Og her sitter 11. Så da er det en observasjon, en lav observasjon på x-strek, altså under 11, som peker mot HA. Så vi starter der, en lav x-strek. Peker mot HA. Og en lav x-strek, det vil også gi en lav verdi på T. Så jo mindre den der x-strek blir, jo lavere blir T. Så det blir en, du kan rett og slett si at retningen på den pila der skal være den samme her sånn. Så den forsvinner, og så får vi en lav verdi på T. Peker mot HA. Så det betyr at vi, hvis vi observerer T tilstrekkelig langt ned her, så kommer vi til å forkaste HA. Og akkurat hvor langt vi skal, det blir da bestemt på grunn av den, at vi kjenner den T-fordelingen. Så vi får en kritisk verdi der, som skal kutte av noe 5% signifikansnivå. Da skal vi ha alfa lik 0,05. Så det tallet vi ute etter, det kommer vi til å finne i T-tabellen. Det tilsvarer 0,05 her oppe. Og her står det T0,05. Og så må vi huske på 35 frihetsgrader. Og det tallet der, det er da minus den, ikke sant? Så den blir minus T0,05. Så la oss bare repetere litt og finne den T-tabellen her, sånn som den er i boka. Den ser sånn ut. Så her står disse T-alfa-verdiene for forskjellige frihetsgrader nedover i raden her. Så vi går ned til, skal vi se om vi finner alfa 005, det er den tredje kolonnen. Og så skal vi ned til 35 frihetsgrader og finner 1,69. Så her blir det minus 1,69 som blir kritisk grensen. Så forkastningsområdet blir da fra minus 1,69 og nedover for T-observatoren. Så til slutt på det, igjen det som er lettere. Nå kommer dataene. Vi kan sette opp hele testen og alt før vi har sett data. Vi må bare vite hvor stort utvalget er. Men så ser vi data. Regner ut x-strek og finner 10. Og standardavvik 3. Det er jo utvalgte enkle tall for at man skal slippe å køle så mye med desimaler her. Det er greit nok. Hvilken konklusjon gir testen? Jo, da må vi se på vår observerte T-verdi. Setter inn x-strek minus 11 delt på s over roten av. Hvor stort var utvalget? Det var 36.
Det blir 10 minus 11 delt på 3 over 6. Det blir akkurat 2. Eller akkurat minus 2, faktisk. Og det vel ikke noe problem å se at minus 2 mindre enn minus 1,69. Så vi får t obs her nede et sted. Og forkaster nullhypotesen her sånn. Ja. H0 kastes, skriver jeg bare. Så det betyr at vi har dataene støtter faktisk denne her signifikant, og det tyder på at sykefraværet faktisk gått ned i gjennomsnitt. Ja, dette her kalles en T-test, og vi skal snakke om det på onsdag litt mer grundig. Men nå har dere sett den, og dere ser at tankegangen her akkurat den samme som vi gjorde med x-strek. Vi må bare kjenne fordelingen til det vi observerer fra utvalget, og da kan vi alltid finne disse her kritiske verdiene. Ja, vi tar litt til, vi ser på den siste oppgaven, den var litt mer rett på. Det er en eksamensoppgave fra Handelshøyskolen, så hvis vi får til det meste av den, så er det vel bra. Her er det et veldig lite utvalg, så det er litt sånn shaky data kanskje, men det er produksjon ved en avdeling i enheter da, på 8 dager, så gir disse dataene her sånn. Og man finner at gjennomsnittet er 138,6 og noe sånt, og standardavviket, jeg kan gjerne skrive SX, var 17,36. Så A, her står det antatt observasjonen er tilnærmet normalfordelte. Det betyr at hver av disse kommer fra samme normalfordeling. Så det er observasjoner ut av en normalfordeling. Og grunnen til at man gjør den antakelsen her er at vi skal lage et konfidensintervall, men her er det et lite utvalg. En mindre enn lik 30. Eller en mindre enn 30 er kanskje, hvis man skal være helt sånn firkantet. Så vi må til med en T-intervall, T-fordelinger igjen, og må anta normale data. Så for store utvalg så kommer sentralgrenseteoremet og redder oss. For å lage gjennomsnitt så summerer vi en hel masse variabler, og resultatet blir sånn noenlunde normalfordelt uansett. Hvis det er bare 8 observasjoner i utvalget, så fungerer ikke dette her sånn. X-strek vil ikke bli normalfordelt, med mindre alle tallene selv er det. Så derfor kommer den antakelsen. Så når vi da lager x-strek minus my delt på s over roten av n, så får vi en t-fordeling med n minus 1 frihetsgrader, og det blir da 7 frihetsgrader. Jeg skriver df, det er engelsk degrees of freedom. Så
Så et 95% konfidensintervall for forventet produksjon, det jo basert på at denne her T-fordelt. Så det blir da x-strek pluss minus, så må du ta T-alfa halve med 7 frihetsgrader, ganger S over roten av n. Så det blir 138,6 pluss minus illustrasjon finner vi den også i T-tabellen. Nå skal vi inn på 7 frihetsgrader og finne om den skal være en alfa, skal være 0,05. Så må vi inn på 0,025 der, og så finne den T-verdien med 7 frihetsgrader. Det blir denne her, 2,36 kan vi si. Ganger S, som var 17,36, over roten av 8. Da får du et intervall som ligger cirka fra 124 til 153. Så hvor har vi x-strek der, og så går det ned til 124 og opp til 153. Det er konfidensintervall. Så legg merke til her, hvis vi skulle brukt normal tilnærmelse, så ville vi for 95% konfidensintervall satt 1,96 her sånn. Da ser du at det svaret blir ganske forskjellig fra, det blir et mye smalere og litt for optimistisk intervall, så her må vi være forsiktig. Dette går hvis n er større enn 30, cirka, men under det må vi bruke T-fordelen. Så tidligere noen år så var det gjort en undersøkelse som tyder på at forventet produksjon den gang var 125. Og her spørsmålet, er det statistisk grunnlag for å påstå at produksjonen nå har gått opp? Så det er en veldig sånn fri problemformulering da, det er ikke gitt noe test eller noen ting, men det er tydelig at vi skal gjøre en hypotesetest her da. Så dette var det gamle situasjonen. Før. Og spørsmålet er nå om my er gått opp. Så da blir det en alternativ hypotese som bør se ut som my større enn 125. Og et alternativ, ja, som vi da kan velge enten mindre enn, eller lik 125, eller mye lik 125. Så jeg tenker jeg vil sette opp sånn. Ja. Kan vi si allerede at vi har funnet konfidensintervallet? Mhm. Ja. Ja, så det som er problemet her er at vi ligger, det kommer an på signifikansnivå egentlig, hvilken konklusjon vi kommer til her. Så det er helt riktig som du sier. 125 ligger her. Og her var det et 95%. Er ikke det signifikant? Ja. Så problemet er at
det konfidensintervallet det fungerer på en tosidig test da. Eller en ensidig test med alfa lik 0,025. Så det faktisk sånn her at hvis dette signifikansnivå, så vil vi ikke forkaste H0. Hvis vi setter det til 0,05, så klarer vi akkurat å forkaste H0. Så her vi i dette litt ekle grenselandet, hvor du, ja, vi har slags, vi har evidens på det nivået, men ikke hvis vi blir litt strengere. Så det kan vi godt, altså du ser det av intervallet som du sier. Hvis vi, nå må vi oversette litt grann, siden vi har en ensidig test her. Hvis det hadde vært en tosidig test, så ville dette vært korrekt for, for dette signifikansnivået. Men det helt riktig som du sier, og det sier han også i løsningen i boka her, at det, ja, det på grenselandet. Så la oss bare se hvordan vi gjør testen her, og så kan vi se hva som kommer ut av det. Så det står jo ikke noe om noe signifikansnivå her, så hvis vi hadde satt 0,01, så får vi en annen konklusjon, rett og slett. Så derfor må vi ofte si vi forkaster også opp i signifikansnivå, ikke sant? Men vi har et lite utvalg, vi har, skal estimere, vi skal teste for my, da blir det en t-observator, så det blir denne her, x minus 125 delt på s over roten av n, kan være for t, og hvis h0 nå sann, så får vi en t-fordeling her med 8, nei, med 7 frihetsgrader. Og skal vi se. Ja, det er klart at for å få kaste, eller for å få en observasjon som peker mot H her, så må vi observere x-strek oppover den veien. Så et eller annet sted her oppe, så begynner vi å tro på H. Det betyr at det smitter over til T-fordelingen her sånn. Så vi vil forkaste hvis t blir tilstrekkelig stor. Og så er det igjen da å bestemme. Vi kan jo ta begge to. La oss si at alfa for eksempel 0,05. Da skal vi ha t 0,05. Men hvis alfa er for eksempel 0,01, så skal vi ha t 0,01. Og så kan vi finne de to tallene der. Sju frihetsgrader, og så 0,01. Det er 2,99. Og denne er 0,05. Her, sju frihetsgrader, 1,89 cirka. 1,895. Der er den ene, 1,89. Den andre ligger ganske mye over her. Du skulle ikke lage konfidensintervall på den nye, på samme måte som den forrige? Nei, altså her er det mer å lage en test. Bare gjøre en test da i B. Så hvis vi nå ser, bare regner ut t-obs her sånn. Da må vi sette inn hva vi fikk. Vi fikk 138,6. Minus 125. Og s var 17,36. Og n var 8. Dette blir 2,22.
Så den observerte T-en ligger rett og slett her. Så hvis vi går for, hvis vi aksepterer å ha 5% sjanse for type 1 feil, så klarer vi å forkaste nullhypotesen. Men hvis vi er strengere med hva vi regner som signifikant, til 0,01 nivå, så har vi ikke nok evidens. Så. Mm. Ja, problemet bare at dette intervallet slår to sider på en måte, sånn at grensene her blir jo til alfa halve, ikke sant? Så det å si at skal vi se. Ja. Det er litt vanskelig å Så hvis vi hadde tatt et 90% konfidensintervall, så ville det svart til ensidig test med alfa lik 0,05. Og da ville du nok se at de grensene ville komme sånn at den verdien akkurat hopper utenfor. Den siste oppgaven her, det er på en måte der vi ikke liker å være i statistikk, enten så vil vi være klart innenfor å holde på H0 eller få en klar forkastning. Men her er det en åpenbar løsning å prøve å skaffe seg litt mer data. For å sitte med 8 observasjoner, det gir veldig mye usikkerhet. Sånn, da kommer vi gjennom det settet også.